Håkon, første trening etter en gutta den, ja, en måneds ferie. Gi oss en kort status. Hvem det som ikke med ennå, og hvordan guttene? Nei, det jo en fin test I dag da, å komme seg inn her og få satt I gang. Det jo Helmersen som lengst unna, ikke sant? Han har jo vært drivet hele høst og kjørt styrke og kjørt grunnbasistrening, og nå det litt mer, han skal ut på feltet og bli med oss ned på Gran Canaria, så det blir spennende å se han komme I gang. Johan ble jo også operert her på slutten av året, men har allerede trent I nærmere 3 uker med masse løping og sånn, så det ser veldig bra ut. Skal ikke teste I dag, men bli med og med ganske mye på fotball på Gran Canaria. Fikk vi et par alvorlige skader I fjor på noen spillere, noen sånn langtidsskader. Men bortsett fra det, hvordan vil du oppsummere fjoråret sånn skademessig? Skademessig var det veldig bra I fjor I forhold til så mange kamper vi spilte. Og veldig, man ser jo skadefrekvensen øker dramatisk ved å spille 2 kamper I uka I forhold til 1 kamp I uka. Og vi hadde lave skadetall, som du sier. Vi hadde et par langtidsskader, men bortsett fra det så hadde vi veldig lite skader I fjor. Så det var veldig bra balansert og balansert trening, så vi får fortsette der I år. Ja, og det var det neste. Fortsetter man bare som man gjorde I fjor for å håpe at det her fortsetter, eller finner man på noe nytt I år nå? Nei, man må jo alltid utvikle seg. Men samtidig skal vi se på hva vi gjorde I fjor og hva vi gjorde bra I fjor. Så det gjelder å bli tørre enda litt mer og så være enda flinkere til å... Kommunikasjon alltid viktig I forhold til å presse når vi kan og så holde igjen når vi må. Og når vi drar til Gran Canaria mot helga, 2 uker ned på der, hvor intensivt kommer det til å være I starten her? Det blir intensivt, ja. Det blir det. Men det klart at vi føler vi har ganske gode parametre for å måle dette her og rapportering I forhold til å se hvor slitne gutta så det ser vi ut som det går nok veldig bra.